En kompis sa det en gang at det beste egenskapen en reinsjeger er ikke god fysikk eller god tålmodighet eller god skyting. Det er dårlig hukommelse. Det er så slett glemme hvor vondt det var i fjor. Eller i går, for den saks skyld. Ja, nei. Jeg har vært sjokk i 6 dager. Det mest sinnssyke fjellet jeg har opplevd. Ja, da fikk Nisole endelig boken sin, da. I filmen Fjelljakt får vi oppleve krevende jakter. Det resultatet alltid avhenger av jegerens vilje til å gjennomgå store fysiske og mentale prøvelser. Hardangervis har vist seg virkelig fra sin beste side. Været var ganske tøft, men herregud, så mye regn, liksom. Tusenvis. Da på fjellet var tusenvis. Det var helt sykt. Vi reiser inn i noen av de vakreste fjellområdene i Norge på jakt etter villrein. Vi har akkurat landet i Spania. Skal kjøre et lite stykke, så begynner jakta. Da er det barberskyt, steinboker og muflonsau. Dette blir helt rått. I filmens andre del følger vi norske jegere i flere forskjellige spanske fjellkjeder. Her er det også vilt som krever sitt av jegerne. Filmen er klart til april 2015. Fått vilt mye bra opptak, så skal det nok gå bra, ja, altså. Ok, vi snakkes.